can be my wife. You're the man, three, two, one, take me. You know that I miss you. Hei peeps, jeg har så jævlig dårlig tid, men Ole venter på meg på Oslo S, og jeg skal sove over! Yay! Så jeg må ha med meg Mac, sånn at, og den må med, fordi jeg må jobbe der, jeg må redigere litt sånn der, fordi at jeg har ikke med den. Jeg har ikke gjort ferdig det jeg egentlig skal. Men så er jeg så stressa, for jeg finner ikke det jeg skal ha. Skal vi se. Jeg må ha, fordi greia er at Mac'en min er jo... Hva heter det for noe? Åh, her inne var det mørkt. Den inngangen på Mac'en hvor man putter inn SIM-kort. SIM-kort. Wow, der var den. Jeg har ødelagt, så jeg må ha sånn ekstern. Og det suger balle. Hvor er det kortet mitt? Det også ligger her inne sted. Så det må jeg ha. Sånn. Fy faen. Hvorfor er jeg så jævlig klønete? Og treig. Sånn. Og det skal med, så det kan jeg putte i jakkelomma. Sånn. Og så må jeg ha med en pakke, sånn at jeg får... Nå er jeg til den i morgen på vei hjem. Herregud, med den vesten her. Så ser jeg så jævlig tjukk ut. Ikke det at det er noe ille å være tjukk, nei. Det er jo ikke bra å være tjukk, men dere skjønner my point. Jeg skal ha lys. Sånn. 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 Sånn, dere. Da... Jeg er klar. Herregud, for et stress. Åh, gud. Her er 5 kilo ris. Oi! Vida fikk det for pappen sin. Takk til pappen til Vida. Hei! Nå er jeg hos Ole, og det føles at jeg har ikke vært her siden... Det er 2 måneder siden. Jeg har ikke vært her siden jeg flyttet. Det er helt sykt weird. Du har ikke det. Men så... fra nå av kan vi kalle det den gule leiligheten. Ja, men det blir bedre etter hvert. Ah, ja, ok. Sånn er det også meg også. Den gule leiligheten. Nei, men ja, hei, Nelly. Jeg har ikke sittet på 5 år og 5 dager. Åh. Det har godt kommet ut en nytt skamklipp, folkens. Oh my god. Oh my gosh. Men vi driver og venter til hele episoden blir lagt ut sånn 9-tida. Så vi kan ikke se det enda. Jeg har ikke sett det siden de var hos meg, og det er... Har du ikke sittet? Da må vi nesten bare sette oss ned og se forrige ukas episode. For den så du ikke. Episode 2. Hele episode 2. Du har bare sett klipp fra episode 2, ikke hele episode 2. Nei, det er sant. Herregud, jeg snakker fort. Da må vi gjøre det. Sorry, folkens. Jeg har stresset hele dag og jobbet masse, så det er derfor vi snakker fort. Og jeg er sånn her, jeg har ikke vært sosial på flere dager, så jeg og Ola har bare skravlet våre som har gått i ett i dag. Vi har alltid noe å prate om, blablabla. Ja, ok, når vi er sammen, er det sånn rolig, ikke sånn klein rolig, men sånn chill rolig, sånn veldig rolig. Ja, og nå så er vi bare sånn... Herregud. Men vi skal lage lasagne, og den skal prøve å være klar til Vida kommer hjem. Ja. Hun kommer hjem om ikke så veldig lenge. Den er kula, den er... Fy
Turen! Jeg er så dårlig på kjøkken, men det er sånn som jeg må lage serien, men jeg har ikke gjort det. Åh, oh, det hadde vært sykt gøy. Jeg og Emma, vi skal egentlig lage det. Sånn at vi er på kjøkkenet og gjør ting vi ikke kan. Det her i alle disse Røde Kors-tidene, så vil jeg at folk skal vipsa inn penger til å lage bedre lys på videoen min. Og så fikk jeg det livet. Altså, hadde ikke jeg vært redd for å ikke gi bort navn nummeret mitt, så hadde jeg bedt folk om å vipse meg hele tiden. Nei, det får de ikke, så da blir det ikke noe av det. Nei. Det er nok med han starteren, så la jeg igjen noe ut for de dørene. Ja, har du hørt noe fra han? Ja, har du hørt noe fra han? Nei, ikke noe mer. Sykt creepy. Nå er Vida her også, nå er maten klar. Så nå skal vi sitte og gosse oss med en lasagne. Ja, som etterpå, Ola har laget, og jeg har ikke gjort noen ting. Og etterpå så må vi vise Vida skam, helvete. Altså. Oh, du, jeg så YouTube, jeg mente Snapchat, og ja, han er ivrig. Han var ivrig. Hun var ivrig, altså. Ja, men jeg blir ivrig av deg, for du blir sånn, da blir jeg sånn, men det var... Du skrek før meg. Ja, ok da. Best it. Maten var så god, Ole. Takk. Tusen takk, du har vært verdens beste kokk. Åh, så god. Tusen takk. Åh, jeg ble så glad av hun, Nelly Agnete-fanen din, jeg nå. Åh. Hva er du hette i virkeligheten nå igjen? Elena. Åh, hun bare... Hun baserte denne snappen til meg. Nei, snappen, ja, Instagram-filen. Det er bare sånn, det er bildet av Isak og Even som nesten kysser, og så bare sånn... Ole, er du happy nå? Og jeg bare, ja, men Nora kom tilbake. Ja, så ble jeg ganske happy. Fader, jeg skal filme oss. Ja. Vi ble helt crazy. Vi så siste episode av Skam. Ikke siste episode. Eller den hele episoden, liksom. Og vi bare, aah! Jeg tok helt av. Ok, er det noen som har glemt Skam? Ja. Ja. Jeg vet ikke om jeg også har datet siden jeg var 15 år eller noe. Jeg synes ikke alle mine teknologi var så... Åh, da var det det som røpte meg. Åh, oh my god. Åh... Hello. Kom da, kom da. Yes, yes, yes. Åh, oh my god. Ja, nei. Nei! Åh! En fin øyeblikk. Åh, oh, fuck. Er det Nora? Nei, ikke kom Nora, du skulle vente 10 minutter. Jeg har en kommentar å komme med. Om det var det som skjedde halve dokumentarene? Ja. Å, herregud. Men ja, folkens. Det jeg skulle si var, bare vent, du kan kanskje se den på rakken før det regner. Jeg må bare ete opp resten av maten til Nelly først. Faen, Ole. Den verste baksiden. Skal jeg slå i gang Captain Periscope? Ja, gjør det. Men den beste bak, den verste baksida, med mat, nei ikke med mat, ja med mat, er at du må vaske opp etterpå. Eller jeg hiver jo bare i oppvaskmaskinen da. Men grytene vasker jo opp, jeg gidder ikke hiver det i oppvaskmaskinen. Trenger de plutselig før oppvaskmaskinen er full, det er sant. Og da, blir det sånn som dette da. Tar han her, tar han denne, gir litt sånn, for å skrape av det verste. Og så, når det verste er skrapet, så er det rett i bosset. Så er det jo mange som sier de ikke kjenner seg igjen i dagens gang. Men for meg som gay i sesong 3, så kjenner jeg meg noe insane bra igjen. Fordi det speiler kanskje ikke helt hvordan jeg hadde det. Alle opplever det forskjellig. Men det speiler på mange måter hvordan jeg hadde det også. Fordi det går dette med at du søker opp hvordan du kan bli straight, og ta sånne gay-tester, og bare sjekke ut alt, og bare prøve å deny yourself. Men du skal ikke deny deg selv, for du, hvis du er gay, lesbisk, bifil, transseksuell, alt ser, aseksuell, be yourself, because you can't be nobody that you aren't. sorry, bad English, liksom, men... Her kommer jeg liksom med livserfaringen min til dere der ute. Om du sitter der hjemme og sliter med din legning, ta grep. Ingen kan dømme deg sånn som du er født, fordi du er verdt like mye uansett om du er gay, straight, bi, heterosexual, alt, ikke sant? Og hvis du har det så vanskelig at du trenger noen å snakke med, så er det bare til å sende meg en melding, fordi
jeg er her for deg. Det var dagens preken. Hva er det du holder på med? Det? Oh, ja, du, det er periskopen. Ja. Men ja, folkens, håper Nelly tar dette med, for det er viktig tak, ass. Jeg skal skjeve Ole. Ikke helt, da. Altså, nå er det den siste, sa foten. Er det gamle? Ja, ok. Oi, hei. Jeg sitter på do nå og bæsjer. Neida, jeg gjør ikke det. Dere vet kanskje hva som skal skje nå. Kommer aldri til å bli vant til det, men i hvert fall. Hvor mange millimeter er det på? I dag så skal vi følge Nelly og Ole sin forvandling. 9 millimeter. Nelly skal klippe håret kort, folkens. Det her er helt skrevet. Det skal skje. Nelly skal klippe håret. Det er det minste også. Men jeg kan prøve med 6. Og det blir nok jævlig kult. Det blir... Oi, der får det ene øyebrynet til Ole. Så stay tuned, people. Ja, så fort går det. Tingen var at jeg så på Paradise, og this is my... Man blir jo helt lam i hånda. Ja, men jeg så på Paradise at det var en som gjorde dette, så da ser man om dette funker. Ok. Skal du ikke ta ned brillene, eller? Kanskje lurt. Men da ser jeg jo ikke hva jeg gjør. Se her, vet du, ha? Nei, det ser jævlig ut. Jeg vet da faen. Du ser som om det skal våkne. Ok, jeg må bare sette den. Sett deg på kne, da, Ole. Sett deg på kne. Sett deg på kne og ben. Så fikk jeg ikke ha fått fikse det skikkelig, men hello. Fy faen, jeg går, ass. Til å være første gang, så er det ganske greit, eller? Ja, så er det ganske bra, ja. Eller så får Vidar finhustere, da. Hvor var det? Det var jeg som skrev, Isak og Even skulle jo kysse, og så ødela Vilde. Kanskje forskjell på Vilde og Nora. Ole? Ja? Jeg er sulten. Ja, kjøleskapet er der borte. Får jeg ikke servert på gullfat? Nå er det svaret. Jeg tror det var mobilversjonen. Men faen, jeg finner dette. Oi, Gud. Det var da voldsomt. Jeg fikk mat. Yay. Så nå skal jeg spise litt. Og så skal jeg drikke litt sjokolademelk. Og så... Skal du ta sove, eller? Ja, du kan bare sove. Nei, jeg kan ikke sove. Jeg våkna skikkelig sent i natt. Gjorde du det? Så nice. Kanskje betyr det å sove, eller? Ja, jeg skal legge den. Jo, jeg må tisse hvor det blærer meg holde på å sprenges. Du må vise deg hvordan rommet mitt ser ut. Det er travel arbeidsuke. Det er ikke verre mitt, for å si det sånn. Jeg synes det er veldig rotet. Det var meg. Det er bare 1, 2, 3 hauger med klær. Hele gulvet mitt er... Jeg har ryddet litt i løpet av vekk. Åh, oh, love is all you need. Det her er det bare sånn. Altså. Be curious. Åh, oh, herregud. Få mat og klem, da. Åh, jeg er så heldig. Vet du hva vi gjør med dette? Nei. Spank det på rumpa. Nei, ok. Ja, ok, jeg kan gjøre det. Oi, ok. Wow. Spørsmål først, og det er en del som lurer på hva som er min naturlige hårfarge. Og det med min naturlige hårfarge er, jeg er mørkeblond eller lys brunette da. Så yeah, jeg håper i hvert fall dere likte vloggen. Og så snakkes vi igjen i morgen. I morgen så skal jeg henge litt magnete, så det blir veldig gøy. Håper dere likte vloggen, hvis dere skal legge ned tommel opp, og snakkes vi igjen i morgen. Ta-da.